Hvem er det som har laget? Leon? Lag 9? Den? Oh yeah! Herregud! Hva er det som skjer? Hvorfor går det ut da? Hva skjer som du gjorde i dag? Fy søl altså! Jeg gråter! Herregud! Jeg blir sånn jeg gråter! Den må du ha... Litt skall. Nå må jeg grå. Sola drikker øl. Å, spis. Sola drikker øl. Ringer og byr. Følger ikke strømmen, da har han ikke tid. Men er du der? Kan du vente på meg nedi der? Kan du bare sitte og se på TV? Styrer rart, ass! Du er bare nødt til meg.
Gidde gå hakke. Ja, men det et hus. Hvor mange som lagde enda mer da? Nei, fordi du ikke har spilt lenge. La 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 la. En sykkel. Jeg kan heller lage en ny sykkel. Pang! Jeg kan bli det. Hvor er hacker? Jeg kjører ut på veien. Skal vi gå igjen? Hacker, what are you doing? What are you doing, Hagar? Oh shit, Hagar House has sword. What's it like? Yeah. Rah, I'm gonna take you with a diamond sword. I'm gonna take you with this diamond sword. Jo, ha det, jeg går til butikken. Hei, jeg også. Hæ? Hvor er? Hvor i huleste? Kom jeg nå, jeg bare kom inn i. Ja, men kan vi lage en onkel som har folkens fagene? Vi har gjort det. For lenge siden. Og nå er jeg borte fra byen, for faen. Hvor er det spåner hele tiden, da? Helvete. Helvete. Hva er det som skjer, da? Ok, Leon ble borte akkurat nå, så det er bare meg og hacker inne i denne byen. Hacker! Hæ? Hvem sa hacker? Jeg er inne i det gamle huset. Jeg er inne i det gamle huset. Jeg er så cool. Og hvis dere likte denne videoen, sett igjen en like. Like, ja! Like, folkens. Folkens, dere er det best. Men vi må bare finne Leon. Dere er ikke veldig mye langs en bil. Ja, jeg har faktisk en bil. Jeg er langt unna, folkens. Hvorfor det? Fordi han spåner jo langt. Prøv å få frem. Hallo! Prøv et kart. Da vil jeg lage et hus da. Hallo! Jeg er hacker.
Hvor er du? Å, der er du! Hei! Nå får jeg bare lage et hus da. Hacker, hvor er han? Ser du ikke meg? Hvor er Leon? Ja, du må være sammen med andre, så ser du det er bare din kjærlighet som streamer. Så du må jo spille sammen med dem, eller er det bare... Men Hacker, hvor ble du av nå da? Av de streamene? Du må ha den litt sånn her, så ser du ikke den filmen som er der, vet du. Så kan man få sitte sammen på den sånn. Jeg bare går langt ut, så du får se til Leon. Du må finne hverandre, ja, så... Leon, hvor er du? Jeg vet ikke. Ok, folkens, ja, dette blir en leteaksjon. Jeg leter etter deg, men jeg vet ikke hvor jeg skal lete. Jeg orker ikke dette her nå. Det er det fine hverandre. Ja, men hvordan er det så langt borte? Jeg gitt på å gå av den vansken. Vet du i det minste hvor han er? Herregud. Det er det tusen stykker du ser på dere. Jeg hører hva det lurer med. Å, herregud, for mange fyrer. Hey, kom igjen da. Nå finner ikke jeg veien tilbake. Så bare begge vi låst ut i skogen, så. Nei, da skjedde det, ass. Nå er det live på YouTube. Oi, se hvor det er blått. Ja, det er det samme. Det har vi sett mange ganger. Leon, hvor er du? Akkurat du må bli med. Det er ikke farlig å gå fra byen, det beste er at vi finner Leon. Jeg spår meg et eller annet sted som jeg aldri har vært. Det er det som er bra, ja. Det er sånn. Onde Steve sin mule. Herregud, det er noe med Steve, ja. Ja, men jeg finner ikke dem, så jeg tror vi må live. Ok. Så, igjen. Nå begynner jeg å bli lei. Jeg vil spille server. Det er ikke noe skummelt. Skumle ting ut i verden. Men kan vi ikke gå på den samme? Det er en verden. Ja, jeg mener den. Hva er det? Ender kreativ. Ja. Ja, og så regner vel alle dere meg da. Sånn, nå spåler dere to inn i mellom. Hello, til Ningsen. Jeg er ikke inne enda. Kan dere vente på meg? Dere gidder ikke å hente på meg? Slemminger. Å, herregud, hvem er som slår meg? Ja, du slår meg. Nei. Jeg slår ingen. Kan dere vente på meg neste sted? Slutt å slå, da. Du slår meg! Thank you.
Og så bare spytter jeg Rea. Og så spytter jeg Rea. Jeg mister på kreativ. Yay. My name is motherfucking Lily Bully. Lily Bully. Nå må jeg bare finne ting igjen. Ok, det var fint kjøleskap. What the heck is it? What the heck is it? Heck is it? Heck man. German, what is it? See, don't tell me what is it? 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 Oh my gosh. I mean, it's really loud. The first day I went, I went to need some PS, huh? What are you doing? Skal dere bo oppå der? Ja, jeg skal bo her. Jeg lager meg et hus. Jeg har lyst til å bo her, jeg også. Ok da. Regnbue. Han skal alle bo hos Andrew. Nei. Nei, han skal bo
det. Det er dette bilet som er helt bra. Veldig fint gul. Du bor der oppe. Ja. Da har vi bra utsikt da. Det var det de har blitt da. Jo, det går an å bo alene. Da får jeg bo der da. Herregud. Er det så farlig? Leon skal bo her, Matteo, ok? Da får jeg bare finne en blokk da. Jeg skal si dere en ting, jo flere jo bedre. Ja. Nei, mamma, herregud, hvor er det hekkeblokket da? Jeg må ta de stolene og tingene. Og TV-ene. Ja, de fikk. Nei, vi kan jo få sammen her. Ja, vi skal jo. Det der ble veldig kult ut da. Jeg bare lager en vegg bak her. Ja. Men de der kan ikke være over da. For ellers så går det ikke an å åpne dem. Men hvorfor tar du... Hvis man tar de der over da, da går det gang. Jeg klarte det. Ja, det fordi den var ikke noe over. Det jo ingenting. Hvorfor tar du ikke sånn unge som egentlig sånn ordentlig? Moderne. Skal vi ha et bål inne i huset? Så må jeg bare finne. Eller skal vi ta et bål ute i skogen? Hva vil dere? Jeg skal ha senger her. Hvor skal vi ha sengene? Jeg lager et gamesrom her. Okay. Men hvor skal senga være? Hvor skal senga være? Skal senga være her? Nei. Et hjemmesøkt hus. Vi lager video. Ja. Vi vet jo det da. Åh, kult, en telefon. Hva er det der? Aner ikke, sikkert en pokal. Det var en veldig rar telefon. Sikkert en pokal. Nei, det var en telefon. Ja, den ene var en pokal da. Nei. Det var den ikke. Men da, hvorfor tar du ikke regnbue der? Også da, så da, du ser at det der ikke er en pokal. Ja, men du ser at det i hvert fall ikke er en telefon. Jo, det er en telefon som er sånn. Ja, der da. Og nå husker jeg ikke hvor... Skal de være røde? Gamingstolene? Nei, og jeg glemte at jeg satt i senga, og derfor jeg ikke kunne gå. Du kan jo ikke gå i en senga. Nei, det var det jeg gikk på. Det var det jeg gikk på. Men skal vi ha tak, eller? Vi må ha tak, da. Det var veldig fint, da. Det regner aldri, så det er ikke vits å ha tak, egentlig.
en flicka. Just. Sats. Ja. Men Leon, jag tror du bara satt och tog singlar. Nej, det är tre. Pröva att alla som sitter in då. Och så sitter du, Akur. Akur kommer och sitter. Sätt dig ner. Du trycker på den knappen du trycker med. I der, trykk der da. Den du bygger med. Og så jeg. Sånn, nå sitter alle. Koselig. Ja. Koselig nå. Youtubere. Er det noen som er youtubere som ser på oss? Så. Snakk. Ja, men vet du om... Nei, jeg falt ned. Kan dere lage litt? Åh, herregud. Det er så gøy. Åh, Gamer og Fortnite. Ja, jeg vant! Du spiller jo ikke, da. Jeg la. Så PC-en er helt ødelagt. Hva mener du? Vi har en hacker-PC. Ja, hvor? Hæ? Det er gress. Gress? Det er noe jord eller noe sånt. Da lurer jeg på hva den regnbøkken er. Det er faktisk bøkken. Ja. Ok. Her er hacking-pesene. Som man da kan sitte i. Og bare hacke skal man da. Endelig. Nå skal man bare hackes. Så... Da skal jeg hacke. Men du burde ha tre PC-er, da kan jeg spille også. Det skal ikke være spill. Nei, men jeg vil hacke også. Så her er spill, og der er spill. Ja, men hvor skal jeg hacke? Du må bare lage den her. Jeg kan lage det. Jeg kan lage det. Men er vi ferdig med huset, egentlig? Jeg vet ikke. Jeg tror ikke det var sånn. Det er mange som... Vi glemte å ta helt inn i det. Glemmer det. Folkens, dette er slitsomt. Jeg tar kalt på. Just! Ja, dere bytte det. Like, ja! Like, ja! Like! Please, like. Hvis dere likte singene, er det veldig bra. Dere kan også kjøpe denne måten. Ja, hvis dere har råd, da. Det er 990. Nei, det koster ikke. Jo, nei, den koster 990, ja. Ja, det er det jeg sa. Nei, jeg tar ikke ut igjen. Det blir rød. Du har sett aldri natt, så... Hva viser du sengene, da? Ja, men disse sengene... Du går ikke an å sove i disse sengene, da, uansett. Nei, jeg vet. Det er jo aldri natt. Og det regner. Nei, det regner aldri. Da spiller jeg på PC. Ja, men da er du hacker. Nå har vi sånn ordentlig ov. Jeg hacker sånn at ingen andre skal spille. Sånn. Men det klarer ikke du, da. Jeg vet hva vi kan gjøre når vi spiller. Vi kan trykke på disse her. Ja. Nå ser jeg vi kan trykke på de her. Thank you.
Hvilke skin for deg best? Det kult. Nei, det gjør jeg ikke for hva. Og folkens, hvis dere liker denne båten, trykk på like. Liker dere ikke, så ikke trykk på like. Og det tror jeg dere liker. Håper det. Håper det, da. Like! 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 Det kan hende at de ikke har like. Vi har jo ikke do. Vi må ha do. And then towards this girl. Hvor du? Du, hvor du? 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 Men kom igjen da, din jævla. Men du må sette sengen enda lenger inn, den ikke helt inntil. Den ikke? Nei, se. Wow, det det samme. Du kan ikke han. Ja, men da den helt inne i veggen, man. Da syns ikke den. Og det ikke vitt. Du kan ikke sette den lenger inn, altså. Som dere skjønner. Se, hva det jeg søker på? Jeg er fly. I'm hacker. Du er not hacker. Men det er babyhull. Babyhull. Hvordan har han seg? Vent, nå. Ja, det gikk han. Your life is like... Veldig mye. Oi, så kul. Oi. Det er bygd og kjøpt inn. Og, her er det bygd. Eller ser du selv på den? Nei, jeg står inne i vasken. Men det vil gjøre, jeg vet ikke. Og så trenger jeg
jeg hacker rundt. Hva er TV-rom? Hvor skal TV-rommet være da? Det er ikke vitsig. Han kan legge det han vil inn i kista. De moddene du har skal vi i hvert fall ikke spille. Nei, alle de andre modder er sånn bla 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 bla. Ok, så denne modden er bla bla bla. Nei, jeg sier alle. Nei, jeg sa alle moddene ut av denne. Som jeg har. Hacker, du er helt gæren. Hacker, dette er et treverom. Men jeg synes ikke det er ikke deg. Hæ? Ja, men. Nå kommer jeg ned til døren da. Jeg vet om en bedre måte. Jeg har den ikke, ja. Er det ikke litt kjedelig å spille den samme måten hele tiden? Ja, men vi spilte akkurat den samme måten. Ja. Som er sykt dårlig. Vi spilte denne måten, så er denne måten dårlig. Er det der? Folkens, vet dere hvordan skin det er? Folkens, nei, jeg vet ikke. Det var rart. Folkens,
en mumie som blå, eller lyseblå. Ikke sant det, folkens? At han ser mer ut som en mumi. Ja, mumi-sumi. Mumi-umi-sumi. Mumi-umi-sumi. Yes, det her ble kult. Hva da? Se der, jeg gjorde det. Det der er, det er trappet. Den der sommeren her, hvordan sommer er det der egentlig? Åh, regnesommer. Hvor er det du fant den? Du synes du stikker jo. Nå må det være ty. Det er noen som er også, da. Hva er det noen? Det er noen av disse her, da. Det er noen av disse plussene. Hva er det du skal være her? Vet ikke. Hva er det der? Emoji.
Jeg aner ikke. Jeg håper det bare kommer snart. Jeg liksom hacket det opp. Og det liksom, wow. Jeg spåner liksom bare her. Wow, where am I? Jeg hacket meg ned. Liksom, han. Ja, jeg liksom hacket meg. Oh god. Ja, jeg hacket meg. Jo, jo, jo. Vill du bo här? Ja. Oui. Jag har kylskåp. Can you see me? Liksom hacka den ner utan att du mistar liv. Jag hackar mig själv ner. Yeah. What do you guys want to do with me? Det här är kyrka. Det är en mål. Det är Emoji, you're not cool. Du kan ikke komme opp i huset. Emoji. Jeg liksom hacket deg opp i huset. Og bare... Du kom väl liksom inte ned igen. Nej, vi må ha det som här. Har du dubbelt tvä? Dubbelt tvä. Let me out here. Whoa. Why did I not get out? Yeah, I lost it. And what are you guys wanting to do? It's not enough. Thank you.
can kill you with the, you not see me that? You see it all for you. Si hva du heter, eller så dreper jeg deg. Det over meg, det står over meg. Sier du ikke sant? Du en emoji, du rar. Jeg hacker deg ned. Vil du ned, eller vil du? Jeg vil ned. Nei, du kommer ikke ned. Skip meg ned. Ok, men da skal du dø. Du døde liksom. Jeg hacket sånn at du døde. Og så spåner du liksom oppi huset vårt. Spåner du oppi huset. La meg være! Nå kan du... Nå har du vært heldig sånn at du kan gå felt rundt der. Jeg vil ikke være i det huset. Det liksom at fordi at du var ekkel. Oi, folkens. Sjekk ut matpakken nå! Folkens, jeg mener om det er tørst. Se hva som skjedde. Da forlater du spillet. Hæ? Du forlater spillet, fordi jeg forlater spillet. Ok. Så må jeg gå på Minecraft. Spilleren. Ja, nå er jeg inne. Jeg bare spåner inne. Det er så bra, fordi du kommer ut. Hvorfor det? Fordi jeg er... Av livet, ditt livet. Kan vi spille noe annet nå? Skal vi spille noe annet enn her? Noe annet hva? Jeg har lyst til å spille på, men da har jeg lyst til å spille her, fordi han spilte der, her på en gang. Ok. Nå må du si noe av det går. Nei, da vi har pappa her. Ok, nå lager vi en ny verden. Hvilken pakke skal vi ta den? Kan jeg spille på her? Nei! Men vi vet at pappa kommer ned. Han har sikkert ikke spilt den ene type måten. Det en sånn mode der jeg skjønner. Ja, jeg kan ikke ha den kjøpte. Hva skal den hette? Ja, men vi er ikke ferdig med YouTube-kanalen da. Vi kan se når den blir ferdig. Jeg må bare ringe pappa, folkens. Jeg må ringe pappa. Bare se ham. The emoji is the worst, man. Det er en gris. Når det litt annerledes. Det en moppak. Ja. Vil du se ned i vannet? Jeg hopper ut i... Jo! Det var lyst. Ja. Da
Det er masse ting som er helt rare. Ja, det er det. Det er fordi det er sånn verden er. Jeg går bort til haiene. De små, liksom. Vet. Der går jeg bort. Pyramide, hvor er du da? Ja, bra, bra, bra. Jeg skal heller komme inn til monstrene, haiene. Det er ikke haier her. Det er litt sånn. Vi går ned til haier. Oi, hvordan er det? Hva er det der? Hva er det der? Hvor er du? Det er inne i pyramiden. Hvem er det der? Hva er det der? Hva er det der, folkens? Du ser rare dyr der. Det er krabbe. Visst på krabbe. Men egentlig... Hai! Det er ikke noe ordentlig hai, da. Se på diamantsvær! Thank you.
hadde folk